Tidligere i Andorra i junior-VM, Roar starter. Kisje var høyre på flanken. Her mistet hun dessverre skiene i Andorra. Oi. Hun vil det filmrette en gang. Lopp ut igjen nå. Ja, vi ser kontroll og fine svinger i dette her bildet. Det var også grønt parti i begge tro. Da har hun planer om i bånd her da. Det er ute for dette Kristina og skal ned inn i begge der. Kan dere springe bort og gjøre klar kameraladere? Hva skal vi gjøre? Han ligger i begge. Ja, hoppe seg ut der. Samme den fin. Det er en stor drasleg på. Denne? Ja, der ligger den, ja. Og tilbake på puppene. Vilde filmreiter altså. Eller, sjekk om det ligger et ekstra batteri oppi. Puppene. Det er bra gjennomførte Vilde.